Hello everyone. Boys. Velkommen til burgerstream-chatten. Her har vi en tierlist som jeg har laget med de 8 burgerene jeg har kjøpt inn fra rundt om I Molde. Jeg ville egentlig få inn flere, men faen hvor mange lang tid det tok å kjøpe inn. Jeg skulle egentlig kjøpe burger på bunnpris også, men de hadde ikke. Så det vi har Coop Mega burger, vi har McDonald's burger, vi har Expressen burger, vi har Kebab House, vi har Mix, vi har Pizza Art, Burger King, og så YX7-11. Jeg hadde egentlig tid til å kjøpe til Circle K, Narvesen. Jeg var på Narvesen, men de var faen med tom for burger dem også. Så oppi her har de fylt en pizzabakerbag med burgerer. Så det skal vi spise nå. Noen av dette her veldig varm. Ok, boys! Jeg har ikke spist av frokost, det drittsult. Vi har også tatt frem en kniv her. Vi tenker vi skal skjære dem I to, så kan vi se liksom hvordan de ser ut inni. Liksom presentasjon viktig også, sant? Presentasjon av burgeren, hvordan den ser ut. Vi må spise den du kjøpte først. Ok, Coop-burgeren da, med andre ord. Den har vi her, chat. Her pakken Coop-burgeren kom I. Som dere ser, så det litt sånn sliten Coop-burger. Prisen på denne her 45 kroner, så det en av de billigste burgerene som I kveld. Klistermerket her, på siden, som vi drar av. Åpne opp. Så det en pakke inni her. Så det som med seg burgerene her da, chat, at de jo ferdiglaget, og så ligger de I sånn der varmeskap, så du bare kommer og så får du dem. Men som dere ser da, litt sånn sliten burger, for å si det mildt. Ikke sånn veldig pen. Jævla skuft klemt. Kjenner at brødet tørt. Ja, så osten henger fast I papiret, vet du. Ok, osten den var dårlig. Ok, vi skal skjære den I to. Hva synes dere om burgeren så langt? Se på den osten her da. Han ser hvor sliten den osten her ser ut. Vi skal dele den I to, så får vi se. Den hard å skjære gjennom. Som dere ser, det ikke mye saft I den burgeren her, ass. Veldig tørr. Skal vi se, smakstest. Fy faen. Hva tørt, ja. Det den første jeg kjøpte. Den faktisk ikke kald enda. Den faktisk fortsatt varm, så jeg tror ikke det kjente å være et problem med varmen. Det en bit med bacon her, og der datt faen osten ut. Osten datt jo fra hverandre I biter, for den så tørr. Det en bit til. Du blir sliten I skjevann av å tygge den. Altså, jeg synes smaken god. Det god kryddersmak, men den så tørr. I og med at vi ikke har noe sammenlignende med helt enda, så tenker jeg at vi kan sette... Jeg tror vi setter den på en D til å starte med. Det kan være vi må flytte den lenger ned, men D, det ganske ille. Altså, da det en dårlig burger hvis den D. Altså, det som drar den litt opp da, at den veldig billig. Ikke sant? Den ikke dyr. Jeg tror neste burgeren jeg kjøpte var McDonald's. Ja, her har vi Mac'eren. McDonald's, og jeg har kjøpt Big Mac. Her følger det med servietta. Dere bonuspoeng for det da. 62 kroner. Dette en ting som jeg ikke liker hver gang jeg på McDonald's. Se på det her. Hver gang jeg kjøper McDonald's, se så mye salat som bare tyt ut her. Det alltid sånn. Salaten aldri inni burgeren. Det kan da ikke være så vanskelig å putte salaten I burgeren. Jeg vil bare si det. Ikke noe fan av McDonald's. Det må jeg bare få lov å si at McDonald's for meg ikke bra. Og jeg skjønner ikke hvem som sier at McDonald's bedre enn Burger King. De fatter ikke. For det det ikke. Altså det liksom en hel skog rundt burgeren her som nå ligger strødd utover skjærefjøla mi. Så her chat har vi Mac'eren burgeren. Altså snakke presentasjon her. Altså det her helt jævlig. Vi skal dele den I to. Altså, helt ærlig, den ser bedre ut inni enn hva Coop-burgeren gjorde. Det skal han ha. Ta en bit her. Se her. Så det første jeg tenker da, at det første jeg kjenner her jo smaken på majonesen, sant? Som inni her. Burgeren kjenner du egentlig ikke smaken på. Selve kjøttet. Jeg skal ta en bit til, og så skal jeg prøve å kjenne etter smaken på kjøttet. Skal jeg se hva jeg klarer å finne ut. Så det løk opp I banen. Ja. Nei, altså, det er liksom ikke så mye smak. Den bedre enn Coop-burgeren. Den mye mer saftig, den ikke tørr. Og det en god smak. Men det liksom, det den majonesen som på en måte smaker mest da. Sausen, kan du si. Ikke så aller verst altså. Vi må sette den, jeg tror vi må... Den kommer høyere opp enn Coop Mega I hvert fall. Men kommer den så veldig mye høyere opp, det vet jeg ikke. Jeg tror kanskje Mac'eren, om den kommer på B, ass. Han hadde aldri kommet til å tro at de kommer til å sette Mac'eren så høyt. Altså, prisen igjen da, ikke sånn aller verst. 62 kroner. Det tåler man. Jeg blir litt sur, for jeg har lyst til å gi en minuspoeng, på grunn av det så jævlig mye dritt rundt. Altså, når vi skal begynne å spise her, så er salaten faen meg overalt. Så jeg har nesten lyst til å gi en minuspoeng, faktisk. Bare fordi at den så jævlig irriterende å begynne å spise på. Jeg setter den på C. Så da neste Burger King.
rivalen til Mac-eren. Og jeg vil bare si det, chat, at Burger King er bedre enn Mac-eren. Altså, hvis du ikke er enig med det, så er det noe galt med oss, faktisk. Fordi at det er ingen tvil. Har jeg alltid sagt. Og jeg tror ikke denne smakstesten her kommer til å få meg til andre mening. Den er dyrere, da. Vi kjøpte Big Mac på Mac-eren. Da er det jo så klart på Burger King, så må vi jo da så klart kjøpe Whopper'en, sant? Og jeg må si det at jeg er mye mer fan av sånn innpakning enn den her pappeska til McDonald's. Du kan ikke holde i pappen her når du spiser burgeren. Du må ta den ut, og det er da du begynner å røse rundt. Prøv å spise der i bilen. Jævlig mye dritt overalt med en gang. Mens når du har det igjen som papir så ta, så kan du pakke den inn, ha den innpakka, samle det. Du roter ikke like mye. Og det jeg har kjøpt her er bacon whopper cheese. Den kostet 87 kroner. Her er Burger King burgeren. De er ikke like fin som de er på reklamen, altså. Men presentasjonen i forhold til Mac-eren, jeg vil si det, er omtrent like, ass. Der har vi innsida på den. Vi må si at så langt av dem vi har kjøpt, så må vi si at den her ser best ut, ass. Og smaker. Det er faktisk ikke like mye smak, men konsistensen er god. Brødet er mykt og godt. Altså, den er god, da. Men ja, det er ikke like mye smak. Den er litt mer mild. Jeg vil si at det er forskjellige smaker. Jeg plasserer Burger King et hakk over McDonald's, altså. Men jeg faktisk, da, jeg var så ærlig å si at jeg trodde det var større forskjell. Men når jeg hadde dem som sier og sier sånt da, så hater jeg ikke Mac-eren like mye som jeg trodde jeg kom til å gjøre. Jeg tror neste jeg kjøpte da, 7-Eleven var det, kostet 74 kroner. Her ser jeg faktisk at burgeren har blitt ganske så svett av å ligge inne i papir. Du ser at den er litt sånn grovere, litt større. Så det her er jo Dallas-burger med bacon og ost. Og det her er med en gang mer sånn bensinstasjon-vibes. Jeg lurer veldig på hva det svarte på toppen der er. Det er bare baconet som ligger i en sånn liten klump. Igjen, ikke sånn super mye smak. Den var god. Og du kjenner at baconet traff veldig her da. Baconet her var godt. Jeg tror det var det egentlig som ga mest av smaken. Vi kjente skikkelig bacon-smaken. Ja. Og kjøttet også, på denne her er noe helt annet. Mer smak på kjøttet. Men du merker at det her er sånn bensinstasjonsburger. Det er sånn annet. Det er ikke helt det samme som Burger King og Mac-eren liksom. Det er litt annet. Men den var god, ass. Den var faktisk veldig god. Jeg føler at hvis jeg skal sette den en plass, så må jeg plassere den på like linje med Burger King. Jeg vet ikke om jeg synes den er bedre enn Burger King. Det er i hvert fall på like linje med Burger King. Kanskje bedre. Og så har vi neste burger. Dette er egentlig den jeg er mest spent på av alle. Og det er mixburgeren, for den så helt jævlig god ut når den pakket den ned. Det er også den dyreste burgeren så langt. 122 kroner på mix. Dyreste by far. Dette liker jeg. Se på brødet. Det her er ikke sånn her... Det her er sånn skikkelig brød. Åh, det her ser godt ut. Det her ser ut som en skikkelig burger, sant? Åh, og chat. Nå er det litt urettferdig, fordi at osten har liksom størknet, men her ser du at osten har smeltet og rent ut på siden på burgeren. 100% den peneste burgeren vi har fått i kveld. Åh, tjukke patties. Fy faen så tjukk de er. Veldig fin presentasjon. De kombinerer papirpose med boks. Jeg hater boks. Jeg liker papirpose. Så at du får begge deler her. Da blir alle fornøyd. Så her går det. Here it goes, chat. Vi er dyreste burgeren. 122 kroner. Vi tar en bit og smaker. Den var mektig. Å, fylle bunnen. Jeg kjenner å bli sliten. Å, det var mye kjøtt. Men jeg må si at jeg er litt skuffet. Den var ikke så god som jeg hadde håpet at den kom til å være, ass. Den var ikke så god som den så ut. Det var veldig, veldig skuffende. Vet du hva, chat? Den her var kanskje best på utseende, best på innpakking og på framvisning. Dårligst på smak av alle så langt. Den var ikke spesielt god. Faen! Så jævlig skuffende. Den var så pen! Jeg synes den var dårligere enn Coop Mega-burgeren. Faktisk. Jeg ville heller spise Coop Mega-burgeren. Enn den burgeren her. Det var dårlig burger, boys. Så det her er Kebab House. Her har de aldri bestilt pizza før. Nei, burger. Kommer igjen søt liten sånn pakking som pakkes av det her. Cheeseburger fra Kebab, pizza og grill. 99 kroner, chat, for den her. Så det vil si den nest dyreste pizza burgeren vi har kjøpt i dag. Her har vi presentasjonen rett ut av pakken. Her er det også syltagurk. Det er sånn de nesten hadde lyst til å pirke det av, ass. Nei, det er ikke syltagurk, det er bare vanlig agurk. Ja, men fy faen, da er det greit. Litt mer rotete, kan du si. Så her er det litt mer sånn masse løst inni. Sånn masse sånn små sånn mais og gurk og sånn små biter. Men ser grei ut. Cheeseburger fra Kebab Pizza Grill. Den her var god. Her var det faktisk det jeg kjente smaken av. Var faktisk kjøttet.
Og det var det som var godt. Det, du skulle kanskje tro at det sto en del av burgeren, men det ikke så mange burgere som har ordentlig godt kjøtt, ass. Det har godt. Jeg bare skal spise meg, liksom. Men spørsmålet jo, den bedre enn Burger King? Har du hva? Neste dyreste burgeren. Jeg synes den gjør det bra, ass. Jeg tror kanskje vi må flytte den opp her. Men igjen da, jeg føler ikke at den var så bra. Så jeg tror kanskje vi skal, jeg føler liksom ikke den fortjente A heller. Så jeg tror kanskje vi skal flytte alle de andre takk ned. Men den der var god. Den der likte jeg veldig godt. Kebab house. Neste burger, medley, har jeg gledet meg til også. Dette er kanskje den jeg var nest mest giret på. Eller Pizza Art heter det vel nå da. Ikke medley. Ny dyreste burger fra Pizza Art. 140 kroner. Baconburger. Jeg håper at Pizza Art leverer bra her, altså. Der har vi den fine siden. Den er litt sånn grov. Den ser ikke sånn produsert ut. Den ser litt mer sånn ekte ut. Litt sånn real. Vi skal dele den opp i to, skal vi se. Den så god ut. Synes vi ikke den var bra, chat? Den her er jeg spent på. Dette var den jeg var nest mest spent på av dem jeg har kjøpt i kveld. Pizza Art har helt synssykt god pizza, men jeg har ikke smakt burgeren her, Sanna. Så vi skal prøve en stor tomatbit her. Vi skal prøve å bare glefse inn. Se hvordan det blir. Ja, den var god den her også. Den her var god. Den her synes jeg var veldig god. Men den er ikke bedre enn kebab... House, faktisk. Dette er den dyreste burgeren så langt. 140 kroner. Synes ikke den var 140 kroner god, liksom. Hvis du sammenligner med de andre priserne vi har her. Enten på like linje med kebab, eller på like linje med Seven og Burger King. Men jeg tror de havner på like linje med kebab altså. Så med det så har vi bare en burger igjen, chat. Vi har kommet til veiens ende, og det er Expressen. I posen er det en sånn liten søt beholder igjen. De har sendt med... Tørk, det er vi glad for. Dette er ikke den nest dyreste, men den nest dyreste tredjeplass. Vanlig bacon cheeseburger. 115 kroner. Jeg vet at veldig mange er glad i Expressen. Jeg har en følelse på at denne kommer til å komme være ganske mye like kebab house. Den er tung! Fy faen, den er tung. Det tror jeg er den tyngste burgeren så langt. Fy fucken, det er for et beist, chat. Åh. Det var litt nedtur da. Den var så fin oppe i posen, og så tok den ut, og så bare... Han er ikke så fin likevel. På presentasjonen så er den ikke så ille, ass. Dette er en baconburger, baconost. Her blir man nett på, liksom. Det er tungvind og skjære. Vi kjenner at hele burgeren er liksom på vei fra hverandre her. At det liksom, det er masse lag som har lyst til å skli ut fra hverandre. Men her, vet du, har du mye, mye saus. Inni. Så her ser du burgeren. Det er mye dressing inni her. Er det fint når det er sånn? Når du ser at den er fylt. Det er masse juice inn inn. Masse juice. Den ser jævla juicy ut. Det som er, når det er så mye dressing, at du kjenner at brødet under blir helt fuktig på grunn av dressingen. Dressingen har trekt gjennom brødet i bunnen, for det er så mye. Brødet under her er klissete vått. Den var god. Den var juicy. Big juicers. Det tror jeg er den beste i dag. Det gjorde seg med litt juicers, ass. Det var jævlig godt. Smaken av baconet på toppen. Dette skal man ha, ass. Expressen, jævlig god burger. Altså, ja, det er mye dressing, men du kjenner dressingen. Du kjenner baconet. Du kjenner osten. Du kjenner smaken. Jeg vet ikke om den var helt opp på toppscore. Det er et eller annet som jeg ikke har fått i kveld. For at den skal nå helt opp til topps. Jeg føler det er et eller annet som ingen av dem har liksom gitt med helt. Er du villig til å bruke 115 kroner på en burger, så kan jeg anbefale Expressen, ass. For den var faktisk... Fucken er god. Beste burgeren i Molde! Expressen! Woho! Her vil jeg spise opp. 1, 2, 3, 4.